Jeg er Madeleine, og velkommen skal du være til en ny episode av Studentopplysningen. Dagens gjest Truls Svensen. Truls en folkeskjær komiker og programleder med et vel etablert navn og ytre. I tillegg så han kjent for sin joviale og lattemille tilstedeværelse, og han ikke redd for å by på seg selv eller kaste seg ut i hva det enn måtte være. Og det har det jo blitt gode underholdningsøyeblikk, gullruter og en imponerende karriere ut av. Så hjertelig velkommen, Truls Svensen. Takk, det var jo litt av et press det her da. Hive seg ut i tull og tøv og ikke redd for å dritte seg ut. Ja, det må du ikke føle på. Neida, det går bra. Ja, men du liker å prate om deg selv, eller? Hvordan føles dette? Du, det høres jo egentlig ganske sykt ut å være en som liker å prate om seg selv, men jeg nå invitert hit, så da får jeg nå bare være med på den, og det går helt fint det altså. Jeg prøver å unngå det når jeg møter venner. Og du klar for en litt sånn seriøs prat, selv om du komiker? Oh, ja, det ikke noe problem. Å være komiker, det masse seriøsitet i stort sett alle komikere. Det ikke bare tull og tøv der, nei. Det gjerne i mørk fortid der, eller et eller annet. Selv om jeg ikke hadde veldig greit selv. Ja, nei, vi starter litt sånn rett på da. Du er jo oppvokst i Tromsø. Vil du fortelle litt om den oppveksten? Du, Tromsø, ene barn, to veldig fine foreldre som tok skikkelig vare på meg. Trygg, fin oppvekst. Og bortskjemt var jeg, siden at jeg var ene barn. Ja, du savnet ikke noen søsken? Nei, og så mange som spør, liksom, savner du ikke noen søsken? Men jeg vet jo ikke hva det er å savne, for jeg har jo alltid vært bare meg. Ja. Men det gjorde at jeg egentlig fikk ofte det jeg pekte på. Så jeg var egentlig en ganske liten sånn asshole. Var liten. Men så begynte jeg å jobbe i videobutikk og i bowlinghall og sånn når jeg var 14-15 år. Og der man kunne leie VHS? Unnskyld, hva sa du? Du kunne leie VHS? Leie VHS, rett og slett. Ja, og leide ut bowlinghallbana i bowlinghallen liksom, og sånne ting. Og fra da så klarte jeg meg selv. Ja. Så da slapp hele den der bortskjemte dritungen taket. Så det var veldig fint. Så du var en sånn selvstendig barn? Jeg har bestandig jobbet veldig mye med masse sånne artige jobber. Jeg har for eksempel, min far jobbet i Bråten, så min mor jobbet i SAS. Ja. Så jeg for ned på flyplassen i Tromsø, og da begynte jeg å pakke øl og brus og parfyme i de skapene som flyvertjener liksom driver selv, og jeg har egentlig alltid jobbet mye med veldig rare jobber, og ja, vi kommer vel til det, men utdanningsmessig så har jeg har ikke masse, men jeg har litt. Ja, men kunne vi spotte et humortalent allerede da? Det som at det var ofte skolerevy på den videregående for eksempel jeg gikk på, men jeg prioriterte heller å jobbe på videobutikken i når de spilte inn, for det var hver romhjul, og da var det ekstra godt betalt i videobutikken. Så da droppet jeg i hvert fall å være med på det, og det var kanskje dumt, men samtidig så var det kanskje et bra valg også, for det gikk jo fint. Ja, det gjorde det. Ja. Har du alltid hatt god selvtillit? Nei, jeg har ikke... Jeg som 15-16-åring var på jakt etter meg selv. Hvem er jeg? Ikke veldig sånn superselvtillit. For eksempel når det gjaldt kjæreste og sånn, så jeg var jo bestevenn med alle jentene, for jeg torte jo aldri å si at jeg digget dem. Så jeg tok... Og det som kult, det var jo at når jeg ble liksom, opp i 20-årene, så var det mange av disse jentene som var bestevenner som kom og spurte hvorfor jeg aldri gjorde noe, for de var jo interessert dem også. Da. Og det var egentlig veldig bra at de kom og sa, for da fant jeg ut at hvis jeg liker noe nå, så skal jeg alltid si det. Og det har funket egentlig. Så det handler egentlig om å bare ikke være redd for det, nei, for det er ikke så ille. Nei, det er jo ikke det. Det er mitt beste tips. Hvis du liker noen, så må du si det, for det nei er ikke så ille. Nei, det er ikke det. Og du har gjort en spennende karriere. Har du alltid tenkt at du skulle det? Har du hatt noen planer Nei, som barn? Nei, overhovedet ikke. Nei? Og vet du hva, jeg var med på denne podcasten med Harald Eia og han kollegaen som jeg ikke husker hva heter nå, men de har denne Big Five. Okay. Og dem, hvor du tar sånn psykologisk test på hvem er du egentlig, og jeg tror det er ingen som har skårt så lavt på ambisjoner som meg. Nei. For jeg har egentlig vært veldig i nuet,
Jeg hoppet på det, har god magefølelse på ting, jeg har vært med og tatt litt valgene underveis, men ikke tenkt at jeg skal jobbe på TV, jeg skal dit og da. Jeg hadde ingen planer om det. Nei. Så, og heller ikke jobbmessig. Jeg jobbet lenge i Bråtens Sei flyselskapet, før jeg fant ut at jeg trengte noe utdanning. Så jeg begynte på BEI når jeg var type 23-24 år. For jeg tenkte, jeg må ha noe utdanning, det er sikkert lurt. Og så var alle studiene, de var treårige. Men en av meglerstudiet var toårig. Så tok jeg heller det, for det var kort og greit. Så jeg jo utdannet en av megler uten å en gang ha ledet ut så mye som en hytta. Ok. Så, men det jeg gjorde, som jeg bare, liksom mitt, det jeg brenner veldig for da, det at når jeg studerte, så var jeg med på skolerevyen. Ja. Og jeg engasjerte meg veldig mye i alt som skjedde på skolen. Jeg hadde det gøy, for det passet meg. Jeg var ikke en sånn der lesehest og veldig smart på alt det jeg leste. Jeg klarte meg fint, jeg fikk helt greie karakterer, men det var på ingen måte de beste. Nei. Men jeg engasjerte meg. Ja. Og da traff jeg jo Harald Rønneberg på BEI, og vi begynte å spille revy, og folk flirte, og jeg fant ut at det her kan jeg jo holde på med. Så da fant jeg liksom veien litt underveis. Du fant litt veien underveis, rett og slett. Men hvorfor ble det BEI i det hele tatt? Og nei, det var jo det var noen par kompiser som gikk der. Og de gikk jo da sånn reiseliv og økonomer skulle de bli. Og jeg tenkte, ja, det er fint. Det hadde vært å ta det en og annen fest med dem der. Jeg tenkte, det var en hyggelig skole. Kanskje jeg skulle finne noe der. Toårig, det går fort. Jeg var veldig glad for det, og det jeg faktisk gjorde når jeg var ferdig med eiendomsmeglerlinja, det var jo at jeg begynte å gjøre tilbake i flyselskapet. Ja. For jeg fant ut at eiendomsmegler, det har jeg ikke lyst til å være. Det hadde du ikke lyst til. Nei, og det tenker jeg, uansett hva man velger å gjøre og sånn, det er aldri for sent å gå og gjøre det du vil. Nei. Men vi startet et selskap da, hvor vi var managementet til Thomas og Harald som begynte på TV. Ah. Og da ble jeg plutselig manageren deres. Så da hoppet jeg på det, tenkte jeg det var gøy. Og så begynte de å lage senkveld, og da fikk jeg jo lov å prøve meg humormessig på senkveld. Ja. Så veien ble litt til. Veien ble litt til, ja. Ja. Og når jeg da jobbet på senkveld, så ble jeg plutselig spurt, vil du ha et eget program på NRK da? Ja. Jeg takket faktisk nei først, for jeg tenkte, jeg hadde ikke sånn stor ambisjon om å bli noen kjendis eller noen programleder. Så ble jeg overtalt til å prøve filmet, og så fikk jeg den da, så tenkte jeg, ja, da får jeg prøve det. Ja. Så jeg har egentlig tatt det veldig sånn easy. Aldri hadde en drøm om å bli noen kjendis. Nei. Og det egentlig skjønner jeg veldig godt i dag. Det er hyggelig det, men det er jo ikke... Det er bare tøv. Men er du glad for at du valgte å ta en utdannelse da? Tenker du at det er noe du kan falle tilbake på i krisetider, eller hvis du på en måte skulle angre deg? Nei, altså det som er at jeg kommer aldri til å falle tilbake på den utdannelsen. Men jeg er veldig glad at jeg tok den. Mm. Og jeg oppfordrer alle til å ta utdanning. Men husk på, med utdanning så kommer du på veien til å treffe folk, du kommer til å få kontakter, du kommer til å ha noen valg, du kommer til å få erfaring som gjør at du kan ta nye veier, du kommer til å finne ut at det var kanskje litt kjedelig, men det er ikke bortkastet, så du går i en ny retning, du må bare kjøre på. For på med utdanning så blir du smartere, du blir rikere, du treffer folk underveis, så jeg oppfordrer alle til å prøve å ta noe, for hvis du går rett ut i arbeid, så blir du litt lost til den arbeidsplassen. Så det er bare fint å treffe litt folk på veien og være med på forskjellige ting. Ja, og du var en student som engasjerte deg mye, sa du. Var du litt sånn da skippertak? Jeg har basert livet mitt på skippertak. Ja. Altid. Enten det var ungdomsskole, videregående, alltid skippertak. Og det kan jeg bare si at akkurat det med skippertak, Det fikk jeg høre sånn at ja, da kommer det til å følge deg resten av livet, sa læreren liksom. Sånn, ja, nei, det der. Men den dag i dag, hvis jeg skal skrive et manus som jeg skal på scenen med, så skriver jeg jo det i siste liten. Ja, og det funker? Det funker for meg. Mm. For jeg funker best under press når jeg må levere. Ja. Men det er dem som tenker at altså det er bedre å få andre rutiner. Det kan jeg bare si med en gang. Å holde seg under skippertak. Men sånn som min samboer Charlotte, hun er helt lik. Så hun leverer enormt under press de siste dagene. Før eksamen gjorde hun. Og før vi skal... Ja, nå måtte vi gjøre klar for visning, for eksempel. Og da jobber vi dag og natt i timene før. Eller de dagene før, mener jeg. Og du bestod jo dette meglerstudiet til slutt? Ja, for å være helt ærlig, så mangler to vekttall i eiendomsmeglerregnskap. Men jeg fant ut at det skal ikke jeg jobbe med uansett. Nei, men da er det jo like greit. Ja.
Og så da valgte du da, da Harald Rønneberg kom med denne muligheten om å være med en revis og rakte opp hånden. Rett og slett. Og det er jo akkurat det. Han kom inn og lurte på, er noen som har lyst til å være med på revy? Og jeg så meg rundt og tenkte, det har jeg lyst til, men tør jeg det? Og så rakk opp handa. Og alt jeg gjør i dag er for at jeg rakk opp den handa. Ja. Og det jeg mener, at det man må bare klinke, man må alltid si ja. Mm. Altså, du må bare, er du usikker, er det noe du har lyst til å gjøre, er du usikker på om du får det til, så må du klinke til og si ja, for det ordner seg alltid. Og hvis det går til helvete, så lærer man av det også. Ja, hva hadde skjedd da hvis du ikke rakk opp den hånden? Nei, da hadde jeg kanskje jobbet i Bråtens Safe, som etter hvert ble kjøpt opp av SAS. Kanskje hadde jeg gjort det. Jeg vet ikke hvor livet hadde tatt veien. Jeg er veldig glad at jeg rakk opp den handa og ble tatt av underholdningen. Men det som er at den underholdningen er jo der at jeg blir ikke nødvendigvis en komiker eller en programleder til jeg er 67. Nei. Tenker jeg. Nei. Så hva gjør jeg etter det? Men det jeg har lært er jo at jeg kan jo hjelpe folk, andre folk som skal på TV. Jeg kan ha regi. Mm. Jeg kan ha regi på eventer som, hvor folk er konferansieret. Mm. Og, altså, og hvor man lager arrangementer for enten bedrifter eller ja, for studenter, hva det måtte være. Mm. Så jeg har jo plukket opp en del erfaring bare med å være i et virke. Jeg kan gjøre sånn som det. Jeg kan sette i en podcast og intervjue folk. Ja. Altså, så det er liksom, det er mange muligheter. Du må bare ut og få deg erfaring. Du plukker med deg ting, og du lærer mye mer enn du. Bare, ja, vær med på ting. Ja. Og så fikk du da denne programlederjobben som du sa du takket nei til. Ja. Hva i all verden skjedde videre da? Nei, da fikk jeg jo be programleder for et program som heter Kroppen på NRK. Ja, hva gikk det ut på? Det var sånn, jeg vet ikke om du husker Typisk Norsk med Petter Skjerven. Ja, det husker jeg. Ja, det var Typisk Norsk, men om kroppen. Så det var et program om hodet, et om kanskje blodet, kanskje det var om ja, det var hår. Det var forskjellige ting med kroppen da. Det ble underholdningsprogram, eller infotainment som det var populært kalt da. Så da, men så fikk jeg da en videre reiseprogram etter det på NRK, og så ville plutselig TV2 ha meg. Ja. Så da lagde jeg et reiseprogram og noe som heter Svensen om Hansen og Jensen der, og så plutselig så gjorde jeg noe som heter Kvelden er din med Klaus Sonstad, og så traff jeg Hellstrøm, så ble det Truls og Hellstrøm. Så det bare egentlig ved å si ja. Bare ved å si ja? Så går, ja. Men har du vært bekymret for at det ikke skulle gå veien da? Nei, det har jeg ikke, men jeg har alltid tenkt at jeg alltid går med i holdning om at altså, det er gøy å holde på med TV, men hvor lenge får jeg det? 2 år, 3 år? Så jeg har aldri tatt ting for gitt. Nei. Jeg har alltid jobbet hardt med det jeg jobber med, for at, sånn som nå også, hvor lenge får jeg lov å holde på med det her? Sant? Og det er jo sånn som jeg nevnte, at man blir ikke nødvendigvis 67 når man pensjonerer seg i TV. Man kan bli det, for all del. Men kanskje jeg ikke har TV-jobb om et par år, hvem vet? Hvem vet? Men jeg er i hvert fall ydmyk i forhold til det, og så må man bare stå på. Men det er jo derfor jeg prøver også å plassere meg i forskjellige retninger. Jeg har et show jeg reiser rundt med, for eksempel. Jeg lager TV. Jeg gir ut vin, øl. Nei, ikke vin, unnskyld. Vin, hvitvin, rødvin og akevitt og gin. Ja. Som er liksom Truls Svensens gin og Truls Svensen akevitt. Mm. Og så prøver jeg liksom også å spre meg litt sånn. Ja, ja. Gi ut noen bøker. Og jeg har vært veldig flink, egentlig, det jeg har gjort. Jeg har vært veldig dårlig å skrive, så jeg har vært flink å knytte til meg flinke folk. Ja. Så når jeg ga ut bok, så satt jeg egentlig bare og fortalte, så fikk jeg en annen til å skrive det, for jeg er ikke noe veldig god å skrive. Nei, men bruke folk der de er gode, rett og slett. Så får de, og så har jeg vært veldig røs på, så har jeg splittet inntektene med vedkommende. Ja. Sånn, og da, sånn som Kjartan som skrev i bok når jeg etter at jeg hadde gått over Grønland, han var mye bedre å skrive enn meg. Men jeg kunne fortelle artige historier. Så har vi sammen laget en bok, og så lagde vi et hel etterpå. Og så har jeg gitt ut kokebok med Hellstrøm, for han er jo helt fantastisk for å lage mat. Så jeg har egentlig bare knyttet til meg gode folk, og så har jeg alltid vært røs i ikke prøvd å få ut mest mulig. Men da har du vært veldig smart da. Jeg tror det er veien å gå. Ja, så derfor har alle fornøyd da. Ja, men når du har så mye da, hva er det som motiverer deg? Det motiverer meg å skape ting. Ja. Det motiverer meg å stå på en scene og få folk til å flire. Men trygghet motiverer meg også. At jeg og min samboer og mine 2 jenter har det vi trenger. Mm. Så jeg trenger ikke bli veldig rik, men jeg har veldig lyst til å ha det bra, og at de skal ha det bra og trygt.
Det er det viktigste for meg. Ja. Det er min motivasjon. Og nå er du er i plan B fortsatt? Ja, da, jeg er medeier i dette plan B. Det som, vi lager jo podcaster, og vi lager TV, og vi har management da. Så da hjelper du andre også? Ja, men jeg er nok mest en artist der, og jeg sitter i styret for at jeg er med og driver det, men det er andre folk som har det daglige driften. Mm. Så, men da kan jeg jo kanskje jobbe der også når jeg er ferdig med, eller når jeg ikke gjør TV. Ja, det er mulighet. For eksempel, ja. Men har det her, den her planen din, som du egentlig ikke hadde, har du fått litt mer ambisjoner, vet du litt mer hva du vil, eller tar du fortsatt ting som Nei, jeg hadde, for eksempel, jeg hadde en ambisjon om å også prøve meg som skuespiller, så jeg har jo fått laget to serier på det. Ja, Meglerne, blant annet. Meglerne og Kjendis AS, og Meglerne fikk en sesong til, Kjendis AS funket ikke så bra seertallmessig. Nei. Så, men det var veldig artig å lage det. Så man, noe treffer man på, noe går over, ingenting som man må gå drev av, men så man må bare prøve å hive seg ut i ting. Ja. Det er veldig, og så må jeg bare si at mye av det jeg har gjort har fått, altså, jeg har fått kjempegod anmeldelser på noen ting som ikke har funket så bra på TV, og så har jeg fått drev av anmeldelser på noe som har funket veldig bra. Mm. Så man må bare prøve å stå for det, og så egentlig folket er litt annerledes enn anmeldelsen, så man må aldri bry seg om hva de egentlig tenker. Nei, og du har gjort utrolig mye, du har jo spist mye, reist mye, drukket mye god vin, mye. Møtt mange mennesker, ja det var ikke en negativ. Ja. Du er helt rett. Hva er det artigste du har gjort? Det artigste jeg har gjort, vet du hva, jeg vet ikke, det er... Altså, bare det å spille inn for eksempel Kjendis AS som ble allerede på TV var utrolig artig. Å reise rundt med Hellstrøm har vært helt fantastisk. Altså, jeg er jo så glad i mat og drikke. Tenk å få lov å reise rundt med Norges feteste kokk. Bare de matopplevelsene jeg har, de vinene jeg har drukket. Altså, jeg elsker det. Ja. Det er helt fantastisk. Og så har jeg jo fått lov å gå på tur med Cecilie Skog, som er en helt amazing person, og gått over Grønland med henne. Ingen har gått så sakte over Grønland som når jeg gikk. Hvor lang tid brukte du på Grønland? 28 dager. Den går an å gå på 21. Ah, ok. Men, Neida, men vi lagde TV også er, da. Og jeg synes det er utrolig uansett. Ja, og det var en helt rå opplevelse. Og, ja, det tror jeg på. Ja, men så jeg føler jeg har vært så heldig, og det har vært artig. Tenk å bare komme frem på den andre siden, det var så bra det. Ja, det skjønner jeg altså. Ja, så det, man må bare egentlig hoppe på ting. Ja, men har du noen begrensninger? Jeg må bare si det, at hun spurte jo meg om jeg ville gå over Grønland når jeg var ganske brisen. Vi satt på Villa Paradis og spiste pizza. Mm. Så tenkte jeg, ja, det er klart jeg blir med på det, litt brisen, og angret veldig dagen etter. Men greit, jeg sa ja, så jeg gjør det. Så man må bare si ja. Man må klinke til og si ja. Ja. Være med på ting. Men har du noen begrensninger da? Er det noe du absolutt ikke kan gjøre? Nei, altså... Jeg gidder ikke gjøre ting jeg ikke synes er gøy. Nei. Jeg gidder ikke, selv om jeg kan tjene penger på det, for eksempel, så gidder jeg ikke. Jeg må ha det gøy på veien. Det må være artig, så må jeg jo føle at jeg mestrer noenlunde, men det gjør ikke meg noe å drite meg ut. Nei. Men det må være på en måte i humorøyet med at jeg driter meg ut. Ikke på at jeg blir en rass, eller at jeg oppfører meg kjipt og driter meg ut. Nei. Men, og jeg har jo egentlig bygd en karriere på å være udugelig. Ja. For jeg har jo egentlig bare hengt på folk som er flinke. Hvis det er middel som lager mat, så henger jeg meg på Hellstrøm. Altså, utrolig dårlig fart på ski over Grønland, så henger jeg meg på Cecilie Skog. Så jeg har egentlig bare knyttet meg til eksperter og bare vært ansiktet utad for alle udugelige. Ja, men det er jo noe man kan kjenne seg igjen i. Det er også en måte å lykkes på. Ja, ja, ja. Det er min greie, og det er jeg stolt av. Ja. Ja. Er det noe du angrer på da? Noe du kunne gjort annerledes? Nei, ingenting. Nei. Nei. Altså, det er mange små ting som kunne vært gjort annerledes. Men det kan man ikke tenke. Hvis jeg hadde såret noen veldig, så kunne jeg kanskje sagt at ja, det burde jeg aldri ha sagt eller gjort. Men, og det hender jo i ting man, når man for eksempel setter i en redaksjon, så krangler man, diskuterer. Det er bare å si unnskyld og legge seg flat hvis man har vært en... Det er ikke det at det har vært masse av det. Nei. Men jeg tror hvis jeg hadde såret mange på veien, så hadde jeg tenkt at jeg angrer på det og det, og jeg kunne gjort det og det annerledes. Ja.
Men ellers angrer jeg på, ikke på noe. Nei. Har du noen gang kjent at du har mistet kontrollen da? Mistet kontrollen har jo jeg gjort egentlig på en måte mange ganger når jeg har blitt utfordret på ting. Og har kjent på redsel, høydeskrekk for eksempel og alt, men men det er jo litt av det å prøve å lage udugelig, eller være han udugelig på TV, så må du egentlig på en måte la deg miste kontrollen. Men det har også hjulpet at det sikkerhetsmessige har vært i orden når du har mistet kontrollen. Mm. Ja. Det er viktig. Det er viktig. Ja. Mm. Og hvordan er det da på TV? Er det litt sånn at du føler at du må være veldig mye da? Nei. Du må ha veldig mye humør og veldig mye energi. Nei, men, jeg er nok litt opp på TV. Jeg må gi litt mer. Jeg er nok litt blire på TV. Nei, jeg kan ikke gå og være så irriterende i daglig. Nei, altså man skrur på. Ja, det gjør man. Men det gjør egentlig alle. Mm. Så det hender nå at jeg er sliten å komme hjem og er litt mer mutt enn jeg akkurat sånn er på TV. Men egentlig, det tror jeg er bra. Nei. Men jeg er litt nysgjerrig på denne rollen din som Ken Olsen i Meglerne. Ja. Fordi du ville jo ikke bli eiendomsmegler, men du hadde lyst til å spille eiendomsmegler. Ja, det elsker jeg, å spille en rass. Jeg føler vel at det ikke er noe sånn kjip rass i det vanlige. Nei. Men der fikk jeg lov å bare være han der møkkafyren. Veldig deilig. Det likte du. Ja, det elsker jeg. Mm. Men det er jo derfor også man har lyst til å være skuespiller. Ja, altså. Men når vi lagde Kjendis A, så ble jeg også en litt sånn mer rass. Ja. Ja, rass utgave. Da fikk du kjendisene til å være det også. Ja, da fikk jeg liksom litt mer sånn ja, den utgaven kommer frem, så det er vel en som ligger der bak og lurer. Jeg vet ikke. Ja, og så har du snakket om dette med Grønlandsturen, og du har jo også prøvd å bestige et fjell i Argentina, mener jeg det var? Ja. Ja, hva i det hele tatt tenkte familien om det? Var det noen sånne bekymringer? Ja, det var før jeg fikk de små jentene. Jeg tror ikke jeg hadde giddet å gjøre det hvis jeg hadde vært pappa. Nei. For at det er jo en risiko å få høydesyke og at det går galt. Mm. Nå var ikke det Mount Everest da, men det var liksom det, Mount Everest er vel 8-8. Den her var 6-9. Ja, jeg tror det var 6-9-62 eller noe. Ja, og vi kom vel oss bare opp til 6-3. Det er fortsatt veldig bra. Ja, ja, ja. Det har vært høyere enn de fleste kompisene mine. Ja. Men det var nok også motivasjon å skape et TV-program mer enn at jeg absolutt måtte på den fjelltoppen. Ja. For da hadde Tjukken og Lillemor, som det het, over Grønland vært en veldig suksess, og så ville vi bare lage en sesong 2. Jeg tror også Cecilie, hun savnet jentene sine så mye at, ja, at det var egentlig bare godt å gå ned igjen. Men hva slags vurderinger gjorde du da? Før nei, du deltok på det? Nei, gjorde da, du noen vurderinger? Ja, ja, ja. Tar alle sikkerhets... Men da vet jeg jo at jeg har hun med meg, og en til som har med sikkerhet å gjøre, som har gjort det veldig mange ganger før. Mm. Og da går jeg vel opp til 4200 meter, og der er det en liten helsesjekk, og så, ja, så går du fra 4200 opp til 5, så går du ned igjen til 4200. Ok. Går jo det fjellet flere ganger. Så, ja, jækla tungt opp til 5. Det tror jeg på. Så går du ned til 4200, og så er det kjempelett å gå til 5. Ja. Og så ligger du på 5 et døgn, kanskje. Så går du opp til 5-5. Jækla tungt. Ned igjen til 5, og så er det lett å gå til 5. Ja. Sånn holder du på. Men når det gjelder Hellstrøm da, ja, hvordan i all verden ble dere to en duo? Nei, det var så enkelt som at jeg spurte, eller sa til TV2 liksom, hva skal jeg gjøre videre nå? Da hadde jeg laget noen programmer, så spurte de, hva har du lyst til å gjøre, Truls? Så jeg har lyst til å reise rundt og spise og drikke. Ja. Og så var det en som sa der, hva har du lyst til å gjøre det med Hellstrøm? Ja, det jeg kjenner han ikke, men herregud, det hadde jo vært en drøm, sa jeg. Men han er jo i TV3, så jeg vet ikke hvordan det går. Og så sendte vi en melding der og da til han. Har du lyst til å reise rundt, eller var en av dem fra TV2, så har du lyst til å reise rundt med Truls Svendsen og spise og drikke? Og så kom det bare ja. Ja. Og så... Så var det en ja-person han også? Ja, han hadde vel, tror han hadde i hvert fall lyst, men jeg tror også Eivind er så glad i å reise til alle disse restauranter, disse adressene som ja, han har jo så peiling, og han kjenner jo så mye folk, han kjenner jo de beste i hele verden. Ja, ja, det var det. Så han har lyst til å lage program og vise frem den verden, og så måtte han dra på en sånn idiot selvfølgelig, men det er jo, da fikk vi den her blandingen mellom ja, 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 å vise det og samtidig lage humor da. Den dynamikken var jo helt herlig. Ja, den har vært, takk for det, og den har vært helt fantastisk å lage, og jeg tror det har vært bra for Eivind å slippe litt opp og være litt
by på seg selv litt, for at han kan jo fremstå litt sånn litt vanskelig og litt sær person, men han er jo en veldig god fyr. Han har masse kjærlighet og humor i seg. Oh, det så det har vi jo fått vist fram heller. Det vil jeg absolutt si. Så du får jo han til å gjøre alt mulig rart. Ja, ja, og det har vært tøft det noen ganger, men han har blitt med på det, skal søren meg ha. Ja, er det noe han har sagt nei til, som han bare ikke vil ha? Nei, ikke der og da på TV, men han sa tidlig til meg at jeg vil ikke veldig høyt, nei. Altså type høydeskrekkmessig, og jeg vil ikke langt under vann. Nei. Så. Og det passer meg veldig bra, for jeg er ikke noe glad i det selv. Og det samarbeidet da, hvordan har det fungert? For dere har jo gitt ut kokebøker, dere har hatt podcast, dere har jo mange sesonger. Ja, det har vært kjempefint. Jeg elsker Eivind Hellstrøm, men det skal sies også at vi blir litt lei hverandre. Vi er et gammelt ektepar. Ja. Så når vi har en lang TV-produksjon, så er vi ganske lei hverandre, og da er det fint å få en pause. Men så er det litt godt å se han igjen når vi går i gang igjen. Ja, så dere møtes ikke på fritiden? Nei, vi har hatt en og annen middag og sånn, men det er ikke han jeg liksom ringer og henger med. Men samtidig så henger jeg nesten ikke med noen om dagen etter at jeg ble småbarnspappa. Det er der det går. Det er litt altoppslukende. Det går så i 100. Ja, det skjønner jeg. Så det er noe en og annen middag med venner, men det er faktisk mindre. Det er noen år nå som er litt sånn, de er 5 og 3 år, sånn, så jeg får livet tilbake etter hvert. Men det livet jeg har nå med dem er egentlig det feteste jeg har opplevd noen gang. Så. Hva slags far er du da? Jeg er en pappa som er snill, litt streng. Jeg hadde en streng pappa selv, og han var snill. Det føler jeg var bra for meg. Mm. Så jeg må bare lære dem til å bli bra folk. Være snill med dem rundt seg. Ja. Det er egentlig det viktigste. Og så prøve alt jeg kan å få dem til å ha trua på seg selv. Sånn at de bare, for de er jo gode nok. Vil du anbefale dem humorbransjen, tenker du? Ja, altså, du kan ikke anbefale dem humorbransjen. De må bare ha... For det første må de få folk til å flire, og så må de også synes det er gøy. Ja. Da kan jeg anbefale dem humorbransjen. Men jeg er ikke typisk i humorbransjen. Nei. Jeg henger ikke med så mye med andre komikere. Så jeg vet egentlig at humorbransjen er så stor. Det er masse hyggelige folk. Så er det en og annen raring der også. Så det er det egentlig i alle bransjer. Så det er et skille på Truls privat og Truls på jobb, vil du si? Ja, det er vel for så vidt det, men Truls på jobb er jo det du ser på TV, Truls, og det er Truls privat. Men det er et lite skille der, men det, jeg prøver virkelig å være meg selv når jeg er på TV, for all del, så det er en høy prosent. Ja. Men du må bare skru på litt ekstra, ja. Må det. Ja. Og noe som slår meg er jo det at du har jo for det meste egne TV-konsepter. Ja. Er det du som kommer opp med ideen? Nei, vi er en gjeng, men det kan stamme i en grunnidé som jeg har. Men hvordan kommer du på det? Hvor finner du på en måte den? Nei, men sånn at jeg sier at jeg har lyst til å reise rundt og spise og drikke, så jeg har lyst til å gjøre meg med det. Ja, og så setter vi oss en gjeng og utvikler det. Ja. Sånn. Så du er, du er en kreativ person? Ja, brukbar, men jeg er ikke, det er mange som er mer kreative enn meg, men jeg i TV-bransjen er ingenting uten de folkene jeg jobber med. Mm. De er ekstremt viktige. Det er liksom viktig å sette pris på dem rundt seg, for de er helt enormt flinke. Jeg har for eksempel noen som jobber med kokkeskolen. Jeg og Eivind Hellstrøm, vi har det. Skal sesong 2? Ja, vi har laget sesong 2, og den kommer nå snart. Sesong 1 funker fint på TV. Men vi har en som heter Alexander Nyhagen, som er produsenten der. Okay. Og han går inn med hele seg i det prosjektet. Han er så flink. Så han gjør jobben så lett for oss. Og vi er egentlig, jeg og Eivind er jo ingenting uten Alexander Nyhagen. Nei, nei, nei. Så det er viktig med de folkene som er rundt. Ja, det er veldig viktig. Og du har jo sagt litt at noen ganger så går det ikke, og andre ganger så funker det, og det er jo ikke alltid sånn som du forventer. Nei. Men hva gjør du da, hvis ting ikke funker? Nei, da må jeg lage noen nye konsept. Ja. Da må jeg sette meg med gjengen min og prøve å finne ut hva vi har lyst til å lage nå. Og så bestemmer vi oss for noe, og så må vi jo få solgt det inn til TV2. Det er ikke gitt heller. Nei, det er jo ikke det. Man vet aldri. Nei. Men vi har truffet så langt på konseptene, og heldigvis er det mange som følger med på det jeg gjør, og jeg jobber jo for en kommersiell TV-kanal, så det sertallene har alt å si. Mm.
For at de dagene det ikke ser tall, så tar de meg bare av, og det er veldig forståelig. Ja. Så man må bare prøve å levere og ting som folk liker. Må det? Og er det noe sånn at du ønsker å være deltaker i reality-tv? For da har du kanskje gjort... Nei, jeg har alltid holdt meg unna det. Ja. Men det er jo... Det må jeg bare si at jeg har alltid prøvd å være minst mulig på TV. Faktisk. Du har det, ja? Ja, ja. Ja. For at jeg har vært livredd for at folk skulle bli lei i trynet mitt. Så jeg har alltid bare hatt egne produksjoner, gjort lite. Mm. Så kan jeg ikke gjøre noe med at det kommer repriser og sånt. Det får, men jeg har alltid prøvd. Så derfor har jeg aldri vært med i et kjendis-reality av noe slag. Nei. Hva skulle det vært da, hvis det skulle vært noe? Jeg må bare si det ferdig. Det, at ja. Det som er, det at det betyr ikke at jeg dømmer dem som er det. For at det er sånn at det kan godt være at jeg nå de fem neste årene som ikke har en TV-produksjon blir med på noen ting. Og det er jo noen ting som er veldig artig å være med på. Mm. Å være med på kokkskolen er kjempegøy. Å være med på 71 grader nord eller sånn, det har sikkert vært råkult. Så jeg skal ikke, eller jeg vet ikke hva de heter alle disse her, men nei. Men så jeg kan ikke utelukke det. Så jeg dømmer ikke dem som er med, og jeg kan gå, plutselig så står jeg der selv. Mm. Jeg må jo også ha en jobb, jeg. så, men det har ikke blitt... Jeg har prøvd i hvert fall å være minst mulig på TV. Men det der har faktisk endret seg litt. For før så satt man gjerne seg ned og så på TV. Men nå setter man seg ned og så velger man det man skal se. Det er streaming på ting. Så derfor... Ja. Liksom kan ikke klage at jeg er mye på TV, for da har du jo valgt det selv på en måte. Ja. Så nå kan du bare velge meg bort veldig lett, så derfor er det ingen som har lov å klage hvor mye jeg er på TV, så derfor har jeg blitt veldig mye mer easy på det. Ja. Så da blir jeg med på for eksempel spillet som gikk, der var jeg med i det panelet. Ja, du er observatør. Ja, ja. Det passer meg bra i stedet for å være i huset. Ja, for du ville ikke være deltaker. Nei, men jeg ble ikke spurt heller da, men jeg ble spurt med å være observatør. Jeg skjønner. Ja. Ja, men sånn negativ, har du fått noen negative reaksjoner? Har du følt deg litt misforstått på det du gjør? På det jeg gjør? Ja, at folk er kritiske eller ikke liker det. Nei, det har gått veldig fint, men det er klart at du vet at folk har liksom sånn, de eier meg litt også. Så de vil veldig gjerne ha han som er jovial og reiser rundt og flirer med Eivind Hellstrøm eller møter folk og flirer. Ja. Så når jeg da for eksempel kommer på Kjendis AS og så spiller jeg en rass utgave av meg selv, så er ikke det alle på 55-60 år som synes det er like kult. Nei, det kan jeg se. Synes, nei, jeg synes ikke du var noe hyggelig der. De klarer ikke alltid å ta ut at det er en rolle jeg spiller. Så det får jeg jo tilbakemeldinger på noen ganger, og det er helt greit. Ja. Det, men, man kan ikke bry seg om det. Hva kan du si om målgruppen din da? Hvem er det du på en måte treffer? Det er nok alt fra 35 til 50, vil jeg tro. Ja. Men så, det tar også litt feil, for plutselig så kommer det liksom unge folk og vil ta bilder. Og så, jeg tror det er mange som setter seg ned. Jeg tror det er 7-70 som ser Truls og Hellstrøm, for eksempel. Ja. Men så, det med målgruppe er litt vanskelig. Men jeg, sånn jevnt over så er det, jeg ser på følgere på Instagram og Facebook, så er det type 60% damer. Ja. Og så er det 35 cirka, 35-45, ja. Hva tenker du det sier da? Nei, jeg vet ikke. Lett flirte damer. Ja. Nei, altså jeg har jo fulgt med deg siden du var i Senkveld, siden du var den litt sånn helt sprø reporteren som... Ja, men hvor gammel er du? Unnskyld at jeg spør. Jeg er 31. 31, ja. Ja. Ja, så da har du, ja nemlig, og det er jo riktig, jeg har jo holdt på i TV i 20 år, så da kom jo jeg cirka når du var 11-12 år da, eller noe sånt, ja, skjønner jeg, kult. Så jeg har fulgt med deg, jeg synes du er veldig, veldig dyktig. Ja, det er hyggelig at du sier. Og du er utrolig morsomt, jeg liker når du er sånn irriterende på Hellstrøm, og ja, jeg synes det er helt fantastisk. Ja, kjempeartig at virkelig. Du sier det. Virkelig. Men det med målgruppe, jeg synes det er litt vanskelig, for jeg merker virkelig at det er alle aldre som følger, så er det kanskje mer... I en, kanskje 35, ja. Men det gjør ikke noe. Det er bare så artig når det kommer unge folk bort som ser på enten spillet eller på Truls og Hellstrøm. Så det setter jeg veldig pris på. Ja. Mm. Sånn, litt om bransjen da. Synes du det er en sunn bransje? Har du opplevd mye misunnelse? Nei. At det er noe sånn sjalusi mellom... Nei, det er nok... Det kommer jo aldri frem eller bevist at det er sjalusi eller misunnelse. Det finnes der ute. Jeg har sett eksempler på det. Jeg skal ikke nevne navn på det, men det er ikke noe som preger bransjen. Det er veldig støttende bransje. Det er jækla mye hyggelige, artige folk.
som er der ute. Men er rause med hverandre? Ja, det vil jeg si. Det er kjempebra. Men det er klart, jeg har jo også jobbet mye med Thomas og Harald, som er vidunderlige folk. Cecilie og Eivind, som jeg elsker. Det er jo liksom, jeg har vært veldig heldig. Jeg jobber mye med Solveig Kloppen, som er bare verdens mest fantastiske person. Så det... Ja. Så jeg har vært... Ja, det er bra folk. Jeg er privilegiert. Økonomisk sett da, er det greit å på en måte overleve i bransjen? For du er freelance. Jeg er freelance, ja. men altså, jeg vet ikke hvordan det er for alle hvis du stiller deg på en scene og skal prøve å være artig. Det har funket heldigvis for meg, fordi at jeg har truffet et eller annet, og har jobbet med flinke folk. Men sånn som jeg gikk, og jeg har et show jeg har reist rundt med nå i 5 år. 5-6 år. Og det er jo et show som jeg egentlig begynte å tenke på for 10 år siden. Mm. Så klarte jeg aldri å ordne det showet. Men så begynte jeg å skrive med 3 personer som endelig fikk meg til å lage det showet. Ja. Er det det som heter Fræto også? Ja, Fræto, ja. Og det er jo, det, igjen, det møtte jeg. Jeg er avhengig av å jobbe med bra, flinke folk. Mm. Og det gjorde jeg også der. Ja. Så du klarer sikkert å skape ting selv, men jeg får frem min humor og min måte ved å jobbe med andre bra folk. Og ja. Det er egentlig lite uten dem. Og noe jeg har lest da, som jeg synes var litt sånn overraskende, for du har jo intervjuet masse folk, og du har jo stått på scenen, som du sier, og virkelig bytt på deg selv. Mm. Men du har sceneskrekk. Ja, jeg har på en måte det. Jeg har en angst for angsten på en måte. Det vil si at jeg er ikke så redd for det jeg skal si. Det er ikke det, men jeg er redd for å få angst. For det skjedde en gang. Ok. Så jeg sto og holdt foredrag, og så plutselig så kom det en sånn angst over meg da, som gjorde at jeg ble tørr i munnen, og så sto jeg bare og tenkte på det, og ikke hva jeg skulle si. Mm. Og så tenkte jeg bare, nå ser alle det her. Right? Og så fikk jeg helt hettet. Og i ettertid så har jeg vært veldig redd for at det skal skje igjen. Så jeg har angst for angsten, angst for at den skal komme. Og det er jo stort sett angst. Ja. De som er redde for å ta trikken, de er jo ikke så redde for den trikken, de er mer redde for at angsten skal komme på trikken. Ja. Så det er en veldig vanlig greie å gjøre, og det er jo veldig mange som også har denne frykten i forhold til å stå på scenen, for de er redde for at de ikke skal levere og alt sånt. Men jeg har egentlig bare, det er blitt veldig mye bedre, men det handler egentlig om at jeg bare har gjort det masse. Jeg har bare presset meg selv ut. Eksponeringsterapi. Rett og slett. Ja. Og så hadde jeg et foredrag om å gå på ski over Grønland, og da startet alltid det foredraget med å si at jeg hadde sceneskrekk, og at hva som kunne skje. Ja. Så da sto jeg og pratet om noen gang når den kom. Da tok du litt eierskap til det. Jeg tok eierskap til det, ja. Og så tenkte jeg, ønsket jeg den velkommen. For når det skjedde da, når jeg sto der, sa jeg, oi dere, nå skjer det. Nå kjenner jeg på det. Ja, da går det vekk igjen. Ok, nå er jeg klar. Og det var så mange som kjente seg igjen i det. Det var jo bare ja. Eksponering og bare være ærlig, åpen og ærlig om det. Jeg har pratet om det her i mange podcaster og i mange intervjuer. Og du har jo vært litt sånn inne på det, men hvordan er det du har lyktes på å være udugelig? Ja, nei, det er vel rett og slett det å bare tørre å drite seg ut og hoppe i ting og si ja. Så det er egentlig det som jeg brenner litt for da, at folk må bare altså, begynn på studiene, ja, topp. Begynn, men engasjer deg i ting. Få venner, kontakter, plutselig så. Og følg i drømmer da. Har du lyst til å stå på en scene og prøve å være artig? Prøv det. Det er ikke alle som flirer alltid, men det gjør ikke noe. Bare prøv. Og så er ikke det greiene, så gå en ny retning. Prøv skuespill. Bare gjør ting. Ja. Da finner man ut hvor man skal være. Ikke sett inne med noe som du aldri fikk testet, og så setter du bare der som 50-åring og er lei deg for at du aldri prøvde det, og så er bare livet gått. For det er ikke så farlig. Nei. Det ordner seg alltid. Det gjør det. Vil du si at du har verdens beste jobb? Ja, jeg er freelancer, og jeg har heldigvis en inntekt som gjør at ungene mine har det bra. Ja, det er viktig. Og jeg har artige, bra kollegaer.
Og jeg har heldigvis folk som ser på det jeg gjør, og de er veldig gode med meg, tilbakemeldingsmessig. Det er, alt, det er mange der ute som sikkert synes jeg er en tulling, en idiot. Men det står du i. Det er helt greit, det, det må de bare gjøre. Ja, for du har funnet de, du har funnet de folkene dine på en måte. Ja, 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 og det, det, er ikke noe, nei, det er ikke noe problem, for du kan nei. Ikke bli likt av alle heller, og det er helt greit. Ja, men hva er det viktigste du har lært da? Det viktigste jeg har lært er at du må klinke til og si ja. Du må bli med på ting. Og det er det som har fått deg der du vil ja, ja, ja. Være i dag. Uten tvil. Er det noen som har lyst til å være manager her for Thomas Harald? Ja, kan godt prøve. Noen som vil være med på revy. Uten å være manager. Være, ja, jeg var jo ikke noen utdanning. Ikke noen nei. Men jeg kunne jo også si hva de kostet og prøve å legge opp en, en ja, være en manager for dem og være en, legge litt karriere til rette for dem. Men noen som har lyst til å være med på revy? Ja. Er det noen som har lyst, har lyst til å være skuespiller? Ja, det kan jeg prøve. Ja, må bare si ja. Ja, det er veldig viktig. Mm. Har du noen sånn femårsplan da? Min femårsplan? Nei, det har jeg faktisk ikke. Nei, nei. Det har du og, ikke. Og jeg hadde det der å ikke ha ambisjoner gikk over til å ha det. Ja. Men nå vet jeg ikke helt hva det er med igjen. Nei. Men jeg kunne godt tenkt meg å gjøre med skuespill. Så det er noe du har lyst til så, ja. Samtidig så er det viktigste å skape trygghet hjemme. Ja, men det er jo det. Og så har jeg det jo veldig gøy. Og ja, fritt. Ja, ja. Jeg er veldig fritt. Virkelig. Ja. Har du noen sånn tips da, til studentene for å lyktes? Mm. For å få en sånn karriere som du har hatt? Ja. Eller bare for å... Ja. Det er umulig å si at sånn, få en karriere som jeg har hatt. Det viktigste i min karriere er at jeg hadde gøy på veien. Jeg hadde kjempeartig på mye av det jeg har gjort. Fordi at jeg har gjort ting jeg har likt. Så velg retninger som du tror du liker. Jo, drømmen er å jobbe med noe man virkelig liker. Da kan jeg... Altså, det kan være hva som helst, for at folk liker forskjellige ting. Liker du å gjøre regnskap, så gjør du det altså. Det er det. Du må bare gjøre ting du liker. Ikke velge noe for at noe du tror det høres kult ut, eller du tjener ekstra mye penger hvis du gjør det. Du må bare like det. Da blir du lenge i det. Og så er det aldri for sent i å ta nye veier og retninger. Det er det ikke. Så det, nei, så du må bare ikke se stå i noe som er drit. Nei. Hvis du skulle valgt et annet yrke da, en eiendomsmegler som du prøvde å utdanne deg til si. Ja, nei, eiendomsmegler er jo helt uaktuelt ja. Men jeg kunne godt stått jeg har alltid sagt at jeg kunne ha drevet en sånn delikatessebutikk det tviler jeg ikke på en sånn gutta på haugen ja. Som har masse gode oster og skink og alt sånt men det var før jeg ser hvor mye de jobber for de jobber de er tidlig oppe, de ordner og styrer og. Ja. Så det er ikke det at jeg er arbeidssky, men det er et hardkjør det tror jeg på ja. Men kanskje kokk da ja, kokk er også et hardkjør det er det ja ja, så må du jo jobbe hver kveld du skal servere gjester ja. Ja, ja, men du har jo sikkert blitt litt bedre på å lage mat ja, det har jeg, men jeg trenger ikke å jeg trenger ikke å jobbe på en restaurant gjør noe ut av det jeg synes ikke noen nei. Vil ha meg på den restauranten heller. Men jeg har blitt bedre å lage mat, ja, absolutt å henge med Eivind, det hjelper jo da ja. Ja. Ja, nei, men Truls Svensen, hjertelig tusen takk for at du gjestet podcasten. Veldig stas å være her. Ja, veldig inspirerende samtale, og veldig fint å høre at du griper mulighetene og er deg selv fullt ut. Ja, det må man bare.